Programmet presenteres av Stjørdal Meråker Trafikkskole. Du kan jo ikke gjøre det med leire. Tele til denne, så da ble pausa noen måneder. Da skal vi til Morokkvollen i Meråker og møte Gunnar Åsvold og Veronica Friberg. Gunnar er utdannet murer, mens Veronica har en mastergrad i økonomi og til daglig arbeider hun i bank. I lita smie ved bredda av innsjøen Fern dyrker de sin noe spesielle hobby. De arbeider sammen med å forme glødende jern og stål, og resultatet kan ofte bli kniva, øksi og ikke minst løktig og pyntegjenstander. Og aller helst bruker de gammelt jern og stål som de finner rundt om i bygda. Jeg er noen morokkbygg, og jeg tykker det er artig å bruke det som har vært i bygda med en gang som har historie til seg. Jeg har en fortelling, jeg finner på jarlene, på galene, og jeg får noe til folk som rydder hjemme. Da. Så da, hvis jeg finner bit av et beslag til et gongjarn på et jarle, så kan jeg smi om det til en kniv, og da vet jeg at det er bearbeidet av de folket for kanskje 200 år siden. Så da har det allerede en historie til seg før det blir gjenbrukt. Denne er en jernbanespiker, en dog. Svillespiker, du slo fast brakettene til skjenene. Ja. De søyer godt jern til dem. Hva kan du få til av en sånn svillespiker? Alt. Du kan sveselage mange, så det blir jekst av det. Du kan slå ut det, så blir det en kniv, eller du kan bruke formen som allerede er. Det blir en veldig spesiell en, du ser fra siden sånn. Kjøper du mye nytt materiale når du skal smi? Nei, helst ikke. Så det har kanskje skjedd, men det var uforvarende, så jeg angret på det. Jeg vil ha fargen hen, kan vi si. Som gul-oransje. Da må jeg varme. Så da er en 30 sekunder, et minutt på deg for hver gang. Så da gjelder det å planlegge arbeidet før du tar ut jernet. Men at du kan ikke liksom ta fram det og så begynne å spekulere. For da har varmen gått igjen. Og så er det veldig krevende, for du må hele tiden bruke verktøy. Du kan ikke gjøre det med leire. Tele til denne, så da blir pausa noen måneder. Så du må hele tiden ha neste slag for seg før du tar det fram. Da. Du må ha planlagt det. Og når du kommer, så har du noen sekunder på deg. Og da må vi utføre mest mulig. Denne var en skinnespiker, ja. Denne skal brettes nå. Den viser det bare her. Legg en dobbel. Mellom hen som etter jeg står nå. Altså karbonjarn. Karbonstål. Sveser jeg det, og da blir det en kniv. Og da blir det en kniv med historie til seg. For den spikeren er jo fra Meråkerbanen, og er sikkert 120 år gammel. Nå har jeg slitet eggstålet da. Det som skal ligge midt inne i kniven. Så blir jern på begge sider. Så det blir en utrolig solid kniv. Tæle og bøye så mye mer enn en moderne helstålekniv da. Da har du mjukt jern rundt eggstålet. Mjukt jern er tæle og bøye, så det beskytter eggstålet da. Der. Så blir det mye enklere å slippe i. Du kan herre den kanskje litt høyere hvis du vil det også. At det blir ikke så mye du kan sprekke på. Så veldig sjelden at det brekker en sånn kniv. Og kvaliteten ble ikke noe dårligere etter at Veronica Friberg en vakker dag kom roende over fjern og gikk i land på Morokkvollen. Og i dag har Veronica sin egen ambolt og sin egen esse i smia. Vi står nå her og smir i lag på hver sin ambolt. Det er det vi gjør for det meste. Og så har vi, hvis vi har noen store emner som vi skal jobbe med, så sler vi i lag for å på en måte korte ned den prosessen med å tynne ut jernet. Den
vi får med smiging, da må du treffsikker. Og da er egentlig bare venstrehanden som arbeider. Du sikter med høyeren. Sånn. Heve og senke sånn. Så blir det vektarm, rett og slett. Altid likt å være kreativ og ordne til noe med hendene, om det er håndarbeid eller sitte og tegne. Det gir en veldig god skaparglede, er det. For du kan gi utrolig mye formuttrykk med det. Det er litt fantasien. Og så kommer ideen etter hvert som arbeider, og kanskje den mislykkes litt også. Da ser du en ny form som kan komme. Har resultatet av arbeidet noe å si for humøret etterpå? Absolutt. Bare spørre av Veronica. Har du arbeidet i mange timer med noen ting, og så går det gærlig, for eksempel under herdinga, da kan det sprekke. Da er det bra det takhøkten og solidt laget og muret hus. Det kan komme flygene, jo. Hva er det som gjør at du har forelsket deg i jern og stål? Jeg tror det er samarbeidet mellom noe så ubøyelig og uformelig som jernet. Og at du kan faktisk manipulere det med varme inn. Du gjør det så at det blir som leire, kan vi si, da, bare at du bruker redskapet på det. Og du kan lage til alt det verktøy du trenger. Du kan lage til eggverktøy, du kan lage til potetgrev, du kan lage til skjøy, du kan lage til kunst. Så det gir veldig mye arbeid med det. Når det ikke lykkes, så kan jeg fortelle at feren er ganske jernholdig, begynner å bli. I flere hundre år var det seterdrift på Morokkålen. Og så i 30-årene ble det etablert sagbruk der. På det meste var det et 50-tals arbeidere som både jobbet og bodd ved sagbruket. Bestfaren begynte å hogge oppå henne og startet sagbruk på slutten av 30-tallet. Da. Så ble det bygd som et bolighus, og han og bestmoren bodde henne og fikk fem unger fra 40 til 45. Så det var stor industri egentlig oppå her da? Ja, på sommeren i sesong så var det over 50 stykker. Så stod jo brakka over alt den der arbeidsfolket bodde til. Men det var jo smi på saga, så ja, mye til å utstyre jeg bruker det jo fra den, fra 30-40-tallet da. Så det er jo historie til den jo, som er viktig åt meg da. Og mye til jarnet jeg bruker jeg også plukket opp på volden etter sagdrifta, pluss også seterdrifta som har vært 200 år 48 da. Det ligger veldig mye gamle historie begrivet i området langs fjern. Blant annet finner Gunnar Åsvold restet etter felttoget til general Almfelt, som herjet her for om lag 300 år siden. Så det er tre her tjeningen. Norskene på den tiden hadde ofte fire, da. Så vi kan, og siden vi finner etter leia, så er det jo Almfelt, da. Ja, vi ser at den var i Meråker, men det var vel verdaren den gangen, ja. Ganske nært, det er Meråker nå. Men når høttfolket rundt fjern hører lyden av håndvåltlag i sene høstkvelda, er det ikke Armfelts soldater som skor hester? Nei, da er det Veronica og Gunnar som smir, kanskje på en bursdagsgave til en venn. Vi får noe plutselig ånden over oss, og da er det bare å gå ut og fyre opp og sette i gang med et eller annet. Hva viser klokka da? Nei, det kan være klokka 8 om kvelden, eller 12, eller... Ja, vi begynner skillen etter 12 da, men vi kan jo bli stående noen timer da. Denne hummeren har jeg fått å arve da, til bestfaren min, for han hadde eget smie hjem. Jeg tror kanskje det var faren min som kjøpte denne hummeren til henne, men det var noe bestefar som brukte den da. Den er tung, den kommer i forskjellige tyngder da. Den jeg har er litt lettere enn den Gunnar jobber med, men det handler jo mye om hvordan heltiden da, på arbeidet med den. Og så blir det jo naturlige pauser med at du må varme opp jernet igjen. Så styrken kommer til seg selv. Det er et lite utvalg, for jeg har jo ikke hjem så mye til det. Så det er en 6-tommer som ikke er gammelt med råkerjern. Veldig god. Henne er 20RX, er stor jeg. Du kunne hegge med den, og du kunne hegge på her til sokken når du skulle dra ned tømmerslengsen. Ved alvor det drag til henne, vet du.
Det var Veronica en påvirkning da. Og det er jo Morokkbøg, den gjør til litt skittetent. En rierkule fra Fersdalen. Vi har rundt en mer sånn jordering da. Det er en damaskkniv som vi kaller det, mønstersmid. Så den gjør det på en hundelag da. Kirsebærtre, som er voksa. Det er gammelt Morokkbøg-jern til henne, men det er også moderne ståltyper for å få mest mulig kontrast. Ja, det. Og lagt meggestål inn i da. Så ja, jeg bruker som arbeidskniv. En av Veronica har laget til en kvinnekniv. De kaller det sånn vikingemodell, men den har jo funnet fra 400-tallet i hvert fall. Det går historien til at det er hengende løst i skjørtkanten, så ikke ungene skulle bare henge seg på det litt gjennom arbeid. Om det er sant, vet jeg ikke. Men veldig fine linjer på den også. Det er jo en jæklig flink med detaljer. Den er en bovikniv, kan jeg velge. Den er en mønster som er kun til eldgammelt med råkergarn. Det er fra Gruvang oppe i Lichfile, og det er fra Indiarsvollene på Fersdalen. Og så har jeg lagt inn eggstål i midten, da. Mm-hmm. Så den mangler jo et skaft, det har den gjort en stund, men den må få hånden over seg. Veronica har laget til en bannkniv henne nå, for å ha lagt et skaft med. Og til finspekking, da. Du har veldig god kontroll når du bruker en bannkniv. Så henne er så smekker at jeg jobber veldig godt med den. Hverken øksi eller kniva er ferdig til å selges eller gis bort før de har fått skaft. Og kortreiste treskaft blir gjerne formet rett utom smiveggen. Den har laget en spark med. Når skaftet er ferdig og de tar kveld, så er gyngestolen og en god bok eller musikk fra platespilleren en fin avslutning på dagen at med feren. Programmet presenteres av Stjørdal Meråker Trafikkskole.